Hallo, hallo. Det har vært en stund siden jeg har posta en video på The Game Guard sin side nå. Men vi er i gang med Splinter Cell Pandora Tomorrow, endelig. Det har vært en lang ventetid, jeg vet det. Det har vært ufattelig mye for meg å gjøre det siste. Så jeg rett og slett ikke har tid. Men vi er i gang. Nå er vi til på Mission 1. Og kan ta litt info om den bonusvideoen jeg har tenkt å poste. Tok meg litt for mye der og trodde at jeg skulle få til en jeg hadde en plan, ser du, om en veldig veldig fet bonusvideo. Men det skar seg, for det var en viss elementer i det som ikke gikk som jeg hadde tenkt. Og så ble det liksom skrinlagt litt. Så jeg får heller ta det tilbake når jeg føler at jeg har alt på plass til å lage den bonusvideoen. Før jeg gjør det, så ikke det blir noe sånn forhasta, halvhjerta opplegg. Ja, hva har jeg gjort i det siste? Jeg har egentlig nytt livet. Vært mye ute og spilt med bandene mine. Som de fleste vet, så er jeg jo musiker. Det har vært veldig mye musikk i det siste. Jeg har ikke hatt særlig mye tid til å sitte og game i det hele tatt. Jeg har faktisk ikke gama nesten noen ting siden forrige video. Men nå har jeg da hatt en dag. Nå har jeg jo ferie, så det er jo helt topp. Så ble sittende og dille litt nå, og fant ut det var på tide å sette i gang kanalen igjen. Og hvor ofte jeg kommer til å poste video, det kan jeg ikke si. Men så ofte jeg bare kan. Så jeg gleder meg til å ta Pandora Tomorrow. De fleste vil sikkert si 'hvorfor tar du ikke det helt nye Splinter Cell?' Men som dere fleste vet, jeg liker å fullføre en serie når jeg har begynt den. Så jeg begynner med Pandora Tomorrow og jobber meg oppover serien til vi kommer til det siste til slutt. Ok, nå er vi kommet så langt som at det begynner å skje noe. Det første her er jo bare løping og hopping og sånt. Det er jo veldig lett å finne ut av. Første delen her, så kan du, hvis du venter litt her, så vil han si at du må skyte ut lyset. Det er ikke nødvendig. Du kan rett og slett bare knocke han ut. Og så er det bare å beine på. Og vær litt obs her. Her finnes det mines, hvis du ser nå. Så slår jeg på heat vision, og da ser du de blinker der. Det er miner. Så har det seg sånn da at grafikken blir eksepsjonelt dårlig når jeg slår på night vision. For en eller annen grunn. Det blir akkurat som å kjøre det i 320 eller noe sånt der, da. Sånn som vi gjorde på tidlig 90-tallet. Jeg fant ut at da prøver jeg å unngå night vision så mye som mulig. Hvis det er noen som føler at de ser for lite i filmene, så gi beskjed, så skal jeg heller slå på night vision. Men det er egentlig ikke så veldig mye. Du ser egentlig det meste her. Jeg har satt opp brightness lite grann. Her tar du dobbel hopp. Da kommer du opp hit, og så tar du sist, bøyer du deg mot høyre, og så tar du, hopper du da til venstre. Ganske enkelt. Ved første checkpointen, så er det egentlig å komme seg ned hit. Her er det litt sånn, vær litt obs på hvor fort du løper her. Det er noen fugler som driver og flyr opp her hvis du er for kjapp. Og det står en vakt rett fram der, som da vil høre fuglene. Se mot der, som du ser, du er fullt opplyst. Eller iallfall over. Og da vil han se deg komme mot der, da blir alt tungvint. Så, vi passer på å liste oss og stilt på tå når vi skal ut og drepe. Og nå ser du, nå løper jeg, da så du fuglene fløy, men der er det ingen vakter, så det er ingen krise. Og her også kan du gjøre det veldig kjapt, bare knocke han ut. Du trenger ikke å grabbe han, du kan selvfølgelig grabbe han og interrogate han og få litt informasjon. Det er ikke nødvendig. Det er bare hvis du vil ha storyline. Og da er det bare å knocke han ut og forte seg opp her, for det kommer en vakt ut. Og det er liksom før han ser det. Sånn. Det var checkpoint. Det var første loading screen. Det er bare en loading screen etter missionet. Og nå skal vi få et lite glimt på the main evil man. Er snart. Glem alltid navnet på han. Pass på å krype inntil veggen her, ellers altså ser han deg. For det om du lister deg forbi, så vil han se deg. Så det er litt smart. Her også. Her er det også veldig greit å gjøre det. Og her er en av 20 ganger så ser han det når du tar den her. Så jeg pleier å komme sånn at han akkurat ikke ser på meg når jeg flyr rundt han. Ta den der tricken der. Hva faen det heter for noe? Jeg kom ikke på hva det heter. Kaste seg fra den ene sida av døra til den andre sida av døra. Det var en måte å si det på. Så ned her, inn vinduet. Og her kommer vi til å ta til Douglas, som vi skal da snakke med. Pass på noen vakter først. Så er det bare å prate med han. Her kan du selvfølgelig Her ser du den der forwarden der. Går ganske seint. Så jeg vurderer fra og med denne videoen å faktisk spole eller klippe det vekk. Eller spole vekk den trykkinga der. For dette, det tar jo veldig lang tid. Og det er jo ikke nødvendig å se på. Men jeg syns det er rimelig ekkel, den der siste der. Fisher spør Douglas hvor han har gjemt
gjemt den her, når han sier at bare vask hendene dine etterpå. Yeah. It was PGP encrypted. Easy Heldigvis stuff. Har jeg hansker på meg, gitt. Ok, det står en vakt rett bak her. Han må du være litt obs på. Og så er det bare beinet. Og jo fort, hvis du er veldig kjapp her, så kan du klare å ta ut den første vakt der med en gang. Så her er det mange måter å komme seg forbi rom på. Jeg tror dette er den raskeste. Jeg har i hvert fall gjort litt research, og kan ikke se noen bedre vei. Knock han ut, dra han med litt ut i skyggen. Knock han ut, og så ta en crouch run her. Og så er det veldig viktig at du tar en sånn en rulletrikk der sånn, for ellers så ser du det. Så skyter vi ut det lyset der. Nå ser du, nå reagerer de på det. Det gjør ingenting, du er i mørket. Det er liksom den eneste måten å gå forbi der. Hvis du prøver å gå forbi uten å skyte ut lyset, så vil han innse det. Og så, her er det en vakt med en, her har du hun vi skal snakke med. På venstre side så er det en med night vision som kan se deg i mørket. Så det er ingen vits i å prøve. Jeg har faktisk kommet forbi her en gang uten at han skjøt meg. Men det virker som det var en bug eller noe, for dette, det funket i hvert fall bare 1 av 10 ganger. Prøvde noen ganger, men det virket bare en gang, så derfor så gjør jeg ikke det her. Du kan være heldig å bare beine, men det er ikke noe vits. Vi bare venter. Inn i lyset. Så det er egentlig bare å holde seg i lyset, og komme seg opp på andre siden. Ja, det er faktisk ganske morsomt å komme i gang igjen. Det er veldig gøy å se hvor mange fete kommentarer jeg har fått, og hvor mange subscribers. Jeg er vel noen abonnenter nå, jeg er vel på 330 snart. Så det har skjedd en del med seg bort også. Det er hyggelig. Så igjen, tusen takk for alle som har fortsatt å abonnere, for det med ikke har vært veldig aktiv. Men som sagt, det vil komme flere videoer etter hvert. Så jeg er veldig glad for også for å se at det er veldig mange som setter pris på videoene mine, spesielt Hitman. Hadde vært veldig mye god tilbakemelding, og faktisk en del fra engelske, veldig mange engelske faktisk, som har spilt alle fem Hitman-spillene, og faktisk brukt min guide som hovedguide for å klare det på hardest vanskelighetsgrad og med høyeste rating. Jeg har ingen rating i Splinter Cell, så her kan vi gå litt bananas, så jeg tenker, jeg gjør alltid det som er raskest. Så hvis det er raskest å drepe noen, så gjør jeg det. Men nå er det jo ikke Fifth Freedom enda, det er først når Lambert sier Merry Christmas, Fisher. Så nå er du unleashed, nå er det Fifth Freedom, nå kan vi drepe hvem vi vil. Og nå ser du kanskje ikke så godt her, jeg kunne kanskje ha brukt night vision her, men hvis du løper, så er det dårlig til å skyte, det er helt utrolig. Ja, det er jo bare for å vise hvor dårlig Fisher er til å skyte. Han er ille i første spill, Splinter, men i Pandora Tomorrow er det så dårlig at jeg kunne ha skutt bedre. Det er helt utrolig, du kan ha siktet dønn på. Og se her, her skjer det en liten ting, han ser vakta. Men det gikk jo ganske greit, så jeg knocker han ut. Det var ikke helt etter planen, så det er mange måter å komme igjen. Det som var planen var at jeg skulle skyte han. Og så gå her og ta den andre også, uten at de så meg. Men det gjør ingenting, du får ikke noen alarm, ingenting. Bare husk på å slå, du ser at du har gått opp og slå etter de lysene, du må slå begge to, for at denne Osprey'en skal kunne lande. Da er vi mot slutten av missionet. Håper dere synes det var hyggelig at jeg var tilbake. Jeg synes i hvert fall det er hyggelig at jeg er tilbake. Det er for gøy å holde på med igjen. Jeg gleder meg til å sette i gang med mission 2. Vi får se når det kommer, så fort jeg har mulighet. Until then. Ha en strålende kveld og dag og whatever, så ses vi i Mission 2. Hei då!